Nei, jeg er villig til å strekke meg dit kroppen min tåler, egentlig. Og ja, jobbe så hardt jeg kan. Og samtidig offre en del fritid. Sånn, offre litt for venner, litt for familie. Men egentlig det er hvor mye kroppen min tåler å gå så langt man kan rent, da. Nei, det er å trene hardt og være veldig nøye på alt, både det som skjer utenfor og på banen. Og gjøre alt med kvalitet. Det tror jeg er det viktigste. Det er en ting å tape på, ja, tape fair, da. Men når du taper på en sånn måte, det er bare rett og slett veldig bittert og noe jeg har blitt veldig sur for. Jeg har tatt en ren utøver fra Antiopp i Norge, så det er vel egentlig sånn jeg har lært mest om det. Men så får jeg også litt gjennom ja, nyheter daglig og gjennom andre ting, da. At alle starter fra samme ståsted, at man har de samme forutsetningene for å gjøre det bra, det føler jeg liksom er hovedpoenget med det. Jeg heter Morten Enna Olsen, og jeg ønsker å bli verdens beste venstreback i fotball.